Innholdet i websøket. Sånn ser forsida til Lenvik bibliotek sitt websøk ut. Til venstre er det en meny som det er nyttig å vite om. Man kan velge norsk eller engelsk som språk. Det første punktet heter søk, og her finner man ulike muligheter for å søke. Det andre punktet er aktuelt. Informasjonen her kan variere noe. Når denne filmen ble laget, så bestod punktet av hva som sist er kjøpt inn til biblioteket, hva som er lånt inn og ut i det siste, lenker til andre nettsteder som Elån Troms, websøkene til andre bibliotek i Midt-Troms, til Tromsø bibliotek og byarkiv, til Bibsys, til Atex, som er en database med dagsferske norske aviser, en oversikt over mest utlånt de siste 12 månedene, nye e-bøker som har blitt kjøpt inn den siste måneden. Meg og mitt er lånerens egen mappe på websøket. Man kan logge på mappa ved hjelp av lånenummer eller e-post og PIN-kode. Under FAN biblioteket finner man informasjon om Lenvik bibliotek med lenker til bibliotekets hjemmeside, til åpningstider, til et skjema for å sende e-post til biblioteket, og en lenke til biblioteket på Facebook. Nederst i menyen er det lenke til noen søk som vi på biblioteket har laget. Søkene kan variere ut fra hva vi tror kan være aktuelt for brukerne av biblioteket. Midt på forsiden er det en søkeboks som stort sett er lik det enkle søket i menyen. Har man bruk for et mer avansert søk, så bruker man valget avansert søk i menyen. Nederst på forsiden er det tre nyhetslister. Det er nye titler for voksne, nye titler for barn, og det nye multimedia, som stort sett er filmer på DVD. Du kan lære mer om biblioteket på internett ved å se en av de andre filmene som vi har laget om dette.